I dag så skal jeg prate om min Diplomat 843. Denne måneden skal jeg altså prate om Diplomat 843, som en fiskesnelle produsert i Sverige av Abu Garcia. Den en såkalt lukka haspel. Det betyr det at den skal henge under stånga som en vanlig haspelsnelle, men den har en beskyttende kappe, altså dette her, som da over spolen, som da inni her. Og den betjenes med at du trykker på en utløserknapp her, som da frikobler snøret, slik at du kan kaste. Og da holder du på den mens du kaster. Og du kobler den inn igjen med å bare ta en svei på håndtaket her, så kobler den inn igjen, rett og slett. Denne konstruksjonen her en unik konstruksjon som Abu tok patent på tidlig på 60-tallet. Da lanserte de den snelle her, som da heter Abu 505. Og hvis ikke det helt feil, så det blant de første som da bruker betegnelsen Abu. På den tiden så hette firmaet AB Urfabrikken, og forkortningen Abu var da fremdeles ikke i bruk. Den beskriver hvordan denne konstruksjonen ble til i boka Snilledrag, Lykkokast og Bottenapp av historien om Abu av Lennart Borgström. Lennart Borgström var barnebarnet til han som startet AB Urfabrikken i 1921, og sønnen til som heter Carl August, og sønnen til Gjøte Borgström, så var den som la om produksjonen til fiskeutstyr på 40-tallet. Og Lennart Borgström var han som fikk ideen til den konstruksjonen her, etter å ha sett Abumatikerne, og han ga da ingeniørene på Abu beskjed om å lage en konstruksjon som dette her, som kunne da håndtere tynne snører og være et alternativ for lettere fiske i forhold til haspelsneller. Og den snelle her ble da lansert i 61, tror jeg. Og altså noen år etter Abumatikken. Og var ingen umiddelbar salgssuksess. En av grunnene til det var fordi at den amerikanske distributøren som da distribuerte det største markedet hos oss, Garcia, og importerte haspelsneller fra Frankrike, Michel, som de da selvfølgelig var litt redde for å konkurrere mot, så de tok ikke inn den her og fokuserte ikke så veldig mye på den type snelle. I løpet av 60-tallet så ble den type snelle oppdaget på det britiske markedet av meitefiskere, som da så på dette her muligheten med at du kan frikoble enkelt og greit, som en fin måte å bruke på når du skulle fiske med dubb i strømmannsvatten. Og da ble det etter hvert utviklet flere forskjellige modeller til det, mer beregnet på det. Men den opprinnelige modellen her da en beregnet på kasteslukfiske med lettere agn, eller beter da. Et annet, dette her var en standard med synkro og stjernebrems, og så har de da hadde kommet med en billigere versjon, den heter 503, som
da hadde en forhåndsinnstilt brems som du ikke fikk justert på. Disse modellene der, de var uforandret frem til tidlig på 80-tallet. Det vil si det kom jo selvfølgelig flere modeller her, som jeg nevnte. Disse blant annet større modeller også, beregnet for tyngre fiske, men hovedsakelig så var det modeller beregnet på meitemarkedet. I den boka som heter Tight Lines, The Story of Abu, av Keith Harwood og David Stanley, så han må beskrive litt hvordan dette her ble tatt imot på det britiske markedet. I alle fall så var det slik da, at de var uforandret frem til Abu la om produksjonen sin på 80-tallet, og da endret de navnene og hvordan modellen så ut. Dette her en forholdsvis stor og tung snelle. Solid konstruksjon, men kanskje ikke sånn kjempeoppdatert i forhold til blant annet grafitt og stenger som kom på 80-tallet i stor grad. Og da lanserte de Diplomat-serien. Diplomat var et navn de tidligere hadde bruket på fluesneller, men nå tok de da det i bruk på så her lukka hasmesneller. Ja, eller som de kalte åpne hasmesneller uten bøyle. Den kom i 83, dette er 84-katalogen, men i hvert fall så var det slik i 83, da var den serien kom for fullt. Og den så slik ut det her. Denne her heter altså 843, men dette her egentlig samme snella som da ble lansert i 83. Grunnen til det skal jeg kanskje ikke spekulere så mye i, men hvis vi ser på, jeg tror det var 88, da ser vi det at her stod det Diplomat 843, og det er så vidt jeg har funnet ut det eneste året som 843-modellen med i Napp på Nytt. Hvor mange år den faktisk var i salg, det vet jeg ikke. 844M, som M står da for match, eller for meite da, den var i salg lengre. Så det er vel grunn til å tenke seg at denne her hadde en veldig kortvarig karriere. Utgangspunktet så er dette her Clean Lake. Den er vel før her. Modellen her 601. Den er 200 gram, denne her. Utveksling 4,1 til 1. Og tar 100 meter med 0,25. Dette her var altså da på en måte det du kan kalle Abus spinnsnelle, mens da den som hadde betegnelsen M, altså 601M i dette tilfellet her, var det som da ble til 844M, slik jeg kan forstå det i hvert fall. Det er mulig det er faktisk 602 det da. Ja, det er jo det faktisk. 844 er samme som 602. Første året som 601-602-modellen var i salg, så hadde denne sølvgrå finish. Mens året etter så kom den da, altså i 84, så kom den da i en svart utgave, og det helt den da på til den da ble erstattet etter hvert. Det som er spesielt med serien her, er at den er laget i Sverige på Svengstad. Så den er altså en svensk produsert snelle. Den er ikke regnet til å være i en sånn klassiker-type, i og med at den kom etter 83, når de la om, altså den kom i 83 rett og slett, når de la om linja. Og på den tiden så var Lennart Borgstrøm, altså han som skrev den boka her, han var da ute av selskapet. Han hadde da selgt sine aksjer, så vidt jeg vet i hvert fall, så at han på det tidspunktet ikke lenger var en del av
eierne på selskapet, og med nye eiere så la de opp til et annet fokus. Og etter det så har liksom ikke Abu da hatt, eller det er liksom det som var produsert før dette her, før de la om og flyttet mesteparten av produksjonen til utlandet, som er en sånn klassiske Abu-biten da. Riktig nok så skjedde det ekstremt mange tekniske nyvinninger på 80-tallet og utover, altså fra 82 og utover. Jeg skal komme litt tilbake til senere serien her, tenker jeg. I alle fall, det var den historien der. Den modellen her, den det kommer en sånn en ny utgave som heter 1044, og etter hvert også en Goldmax 507. Skal vi se her, jeg tror kanskje jeg har den. Skal vi se, ja, og dette her var da i 89. Da ble altså den serien her erstattet, eller ble ikke erstattet, men den modellen der ble forsvant ut av, og da kom den her 1044, mens Diplomat 800-serien med 844 M, da fremdeles var i salg. Og så gikk det ikke så mange årene før, skal vi se, 93 tror jeg det var. Vi får se om vi finner den her. Vi får se. Mulig jeg husker feil, men litt sånn rotete kataloger på den tiden der, men ja, jeg kan eventuelt putte inn noen bilder etter hvert også, når jeg eventuelt finner ut av det, men det var i hvert fall på den tiden her som der kom den der, ja. Goldmax 507 Mark II MK2, altså den serien her hadde jo da hatt en 507 før, og du ser at den stilmessig så ligner den der vesentlig på den serien der, i likhet med det som den 1044 gjorde før. Den her knytter han med 507-tallet, så knytter han tilbake til den klassiske meitesnellet som de hadde produsert fra 60-tallet og fremover. Eller det var kanskje 70-tallet. Men uansett så var det den som da kom inn der. Den er faktisk litt billigere, ser jeg, enn Synchromatchen. Ja. Og så i senere år så har de da, ja, det kom vel, skal vi se, hvis vi ser noe på 96. Ja, det blir en del år til det å forstå ut, men jeg tror det stender inni her også, kanskje ikke. Jeg lurer på om da det kom den der Premiere-versjonen. Ja, her har vi Premieren, ja. Premiere 704, da var altså 1044-modellen helt ute. 507 Synchron, Goldmaxen, den var fremdeles i salg da. Da kom Premiere. Og den siste som jeg har da, den heter da 706. Den er den nest siste versjonen, tror jeg, av den type sneller. Så kommer vi en oppdatering som man blant annet ser i den siste på nytt. Skal vi ta så fort kikke der. Som da heter Abumatic 507. Det er altså da, sånn sett, den tredje versjonen av den. Den er ganske lik den her. Litt andre farger og litt annet seil. Men det er for den som er i salg i dag da, i 2020. Ja, så den knytter også da med navnet sitt an til disse gamle modellene. Så
det var kjapt om historien. Så legger de litt sånn her. Jeg har jo som sagt ikke så mange av disse typene her da. Men her har vi i hvert fall 3 av de forskjellige modellene. Første generasjon, for å kalle det. Andre generasjon. Og den siste generasjon. Det har riktig nok da vært både den her Goldmaxen og den Syncro 1044 før denne her. Mens den Premieren, som jeg så på her tidligere, den ganske lik denne her i konstruksjon. Forholdsvis lik i hvert fall. Yes, det var altså da historikken rundt snellene. Denne her kjøpte jeg da på slutten av 80-tallet. Jeg ikke sikker på om jeg kjøpte den jo i 89, eller jeg tror jeg kjøpte den i 89. Men det er mulig jeg kjøpte den i 90. Det skal jeg ikke være helt tydelig på, tror jeg. Jeg kjøpte den utelukkende for markfiske. Og jeg bruker den hovedsakelig sammen med en spinnstong. Så da en spinnstong som heter Shimano Perfection Spinning 1901. Jeg kaster vekk 2-12 gram, det en 9-fot stong. Jeg vil ha en lengre stong enn jeg vanligvis bruker. Vanligvis så bruker jeg en sånn før dette her så bruker jeg jo hovedsakelig kortere stenger. Jeg hadde en 7-fots stong som jeg bruker Avomatic på, men stort sett så var det under 7 fot jeg bruker. Så det her var da, den kombinasjonen her var den som jeg da tenkte skulle bruke hovedsakelig til markfiske. Jeg har ikke brukt den så mye til spinnfiske. Da har jeg stort sett holdt meg til haspel. Jeg har ikke noen sånn hatt noen sånn spesielle erfaringer med den, men jeg har merket med det at baksperret her har en A, og nå en da på, og den åpenbart ikke i orden. Jeg har ikke åpnet den og sjekket, og jeg har heller ikke hatt den inn til service. Det burde jeg kanskje hatt, men uansett da, så har jeg ikke gjort det. Men her har du, konstruksjonsmessig, så har du da bremsen her. Så hvis du tar ut snøret. Kan vi teste bremsen. Jeg har fremdeles mitt gamle Maxima 015 snøre på. Den har vært på her i, ja, 30 år kanskje. Eller hva så? Sånn. Det var såpass, ja. Ja, nå tok jeg bremsen hardt til og drog, og da gamle råttende snøret tålte ikke det. Sånn er det. I alle fall så er bremsen her. Den jeg løsner opp da, så ikke den blir dårlig. Ja, det tror jeg gikk over. Det er såkalt polymerkropp på den her, altså stativet. Den hetta er i aluminium med et gummibånd på utsiden her, som da tilsvarer da en slik rand her, som igjen skal være med for oss å sikre at snøret lett gikk på den her oppsamlede kroken. Så er det da spole, og så har vi da det som kalles da for balansert innsveivingseffekt, som vel er den konstruksjonen inn her. Jeg er helt sikker på at den egentlig er, den stabiliserer i hvert fall. Og jeg vil også tippe på, ja, det ser ut som det er bremsen det der. Det er det som er bremsen, ja. Det er det. Jeg innser hvis jeg kan sitte nok lenger inne. Her er da frigjøringsposisjon som er koblet til, som du da slår ut da med å klemme på den her. Da trykker du den inn, som er fjærbelag, og så trykker du inn de 3 knappene der, som da sannsynligvis da påvirker det greiene der, tenker jeg. Og så ser vi på spolen, så ser vi at den er grovere på den siden der. Skal vi se.
Det skal ikke stå slik, nei. Det skal stå slik. Den groveste skal inn. Og så skrur vi på den. Og her ser vi at spolen går fram og tilbake da. Så for at det skal bli en bra opplegging på dette her. Så hører jeg at her er det litt friksjon når jeg har den helt inne. Ja, jeg tror nok at denne snella... Ja, nå har jeg bremsen helt av da. Jeg tror den snella her på mange måter slo meg som en forholdsvis billig utgave, og jeg hadde ikke bevisst forhold til at den var produsert i Sverige og litt sånne ting, men jeg får ikke den kjempekvalitetsfølelsen, synes jeg i hvert fall. Men den er lett, den er hendig og liten, sammenlignet med de andre snellene, liksom den originale 505, så den er kanskje ikke så veldig mye mindre, men det er hovedsakelig kroppen her, eller huet her som er mindre da. Sammenlignet med denne her igjen, så blir den er ganske stor til sammenligning. Så vidt jeg vet, så har ikke denne synkrofunksjon på håndtaket, slik som det øvrige her har. Litt usikker på om det har noen sånn kjempehensikt på dette her, eller? Den her også, den nye her, den er... Her styrer den synkro- eller bremsekraften da. Her har du baksperra, men heller ikke den konstruksjonen hvor vi skryter av. Den her har jeg da produsert i Kina. Og så for å ta her, så må du da helle inne den låse snella med å helle inne den knappen der. Ja, og den er litt sånn tung å helle inn, det er ingen god løsning, synes jeg. Sånn som det ut. Dette her er da en smal spole, som da er beregnet på tynt snøre for markfiske. Det er også andre produsenter som har laget tilsvarende sneller. Den mest kjente er vel antagelig Daiwa med sin Harrier, som jeg tror kom på 70-tallet, og lurer på om ikke den fremdeles er i produksjon faktisk. Så, men ellers har det vært andre som har laget tilsvarende sneller, men de har det per i dag da, så er det så vidt jeg vet bare Daiwa og Abu som lager slike fremdeles i den typen der. Det finnes andre modeller, alle en sånn lukka haspel, der du har en sånn krok her for å kaste med, i stedet for den knappen bakpå når du kaster på oppsida. Men det tror jeg faktisk Mitchell har, og lurer på om ikke faktisk Abu har hatt det. Men uansett da, så er det dette her som er på en måte den opprinnelige bøyløse haspelsnella. Men ble nok aldri noe suksess i veldig mange markeder, så den har nok litt sånn, ja, det vil nok regne for å være litt kuriøs, sånn faller litt mellom forskjellige stoler, men den er helt grei å bruke. Det som er fordelen med den er at den er utrolig kjapp å kaste med, at man har den muligheten der. Så det er fordelen med den. Så skal du fiske aktivt, masse kasting, så er den absolutt verdt å bruke. Men jeg synes den modellen her er såpass tung og skaper litt ubalanse på en stongfull regel i hvert fall, så jeg føler kanskje ikke at det er den beste konstruksjonen kunne du absolutt vært å jobbe mer med. Hovedproblemet her er kastelengde. Spolene er smale, og du får ikke den optimale kastelengden som du får med en haspel eller en multiplikator for den saks skyld i dag. Så det er jo absolutt et drawback hvis en da skal jobbe aktivt med kasting og har behov for å dekke store flater. Har du ikke det, så er den helt grei. Og den er ganske presis, du kan bare styre snøret med pekefingeren her, så den er kjapp å bruke på mange måter.
Likevel så har det aldri blitt en stor favoritt hos meg. Men og jeg tror også at etter at det kom dedikerte hastbesteller for meiting med sånn frispolefunksjon, så har den på en måte utspilt litt sin rolle, den konstruksjonen her. Men i og med at det fremdeles produseres da, så må jeg tro at den har nok sine favoritter. Dette her er en versjon som jeg tipper på at det er spesielt beregnet på meitemarkedet. Yes. Jeg har forresten, la merke til forresten i en av den første filmen var det vel, til Lars Nilsen på årets sesong av Lars og Lars, så bruker han faktisk en 505 når han er ute og fisker rødrett med spinn og mark. En annen ting som jeg kan legge merke til her er at når de lanserte denne scenen her, så hadde de, som jeg kanten her, den er helt sånn, åpen som det, og altså det er ingenting som ligger her og beskytter. Liksom her har de fått på en sånn leppe, kan man kalle det, i stål. Men så er det bare aluminium. Det som skjer når du har en sånn aluminium som dette her, er at det blir små hakk inn etter hvert som du bruker den, og da vil den rett og slett slite på snøret. Så ganske kjapt da, så fant du at det var ikke så særlig smart, så de la på en sånn leppe som dette her. Så på senere, ganske fort, så ble den der her borte, det spolen her da. Da har de erstattet det med en slik type spole. Ja, det var det. Neste gang så tenker jeg skal snakke om min første ambassadør. Det vil si, det skal jeg faktisk ikke, for den har jeg ikke lenger. Så det blir min andre ambassadør jeg kommer til å prate om da. Og det er en ambassadør som vel heter Anti-Backlash, eller AB som ble forkortet til, som jeg kjøpte på tampen på 90-tallet, tror jeg. Så da får vi se på det neste gang.